Ta og okkur navngeva punkt og en krossskipan, så gjør det etter en av som leste. Telja fyrst ut etter x-asanen, og så igjen opp etter y-asanen, for å komme til punktet. Hvis vi tar punkt A fyrst, så får vi 3 ut, og 5 opp. Så er det punktet 3,5. B, ta får vi 1 ut og 2 opp, 1,2. C, ta får vi hinved, nu får vi atretten, så blir det minus 1, og får 9, minus 1. Så er det minus 1, minus 1. Punkt D, ta får vi eisne fyrst 1 til venstre, og minus 1. Og 4 opp, så er det minus 1,4. Punkt E som ligger bant i brev, ta er det så 1,4. Og E, ta får vi 5 ut, 3 ned. 5, minus 3. Og F som det sørste, ta får vi 3 ut, og 1 ut. 1 opp. Så er det 3,1. Så la oss være alle punkt sett opp og igjen krossskipan.